Vi har utlånet filmer, vi har utlånet musikk ved siden av bøker, så hvorfor skal vi ikke låne ut kunst? Det synes vi er helt naturlig. Og så har vi jo da presentert bildene på vår hjemmeside, og på, sånn at du, folk kan gå inn og søke på Artotek i databasen vår i biblioteket og se bildene for seg i ganske god oppløsning og stort format på skjermen, sånn at de vet hva de skal låne.